Hei, så hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Norvin. Og i dag så er det søndag, og vi skal spille Bedwars. Vi spiller fire lag med tre spillere. Mappet heter så mye som Fort heter det. Så det kan bli spennende, Vi er gult lag, så jeg er egentlig veldig spennende på hvordan det her kan bli. Rett og slett ser det her at det er rød lag der. Rød lag har kommet allerede til midten nå. Det er nesten farlig også. Jeg tror vi er sammen med... Nei, det var rød det. Ok, vi er sammen med to andre folk. Jeg vet ikke hvor den andre fyren er, men i hvert fall den ene fyren er på grasen til midten. Eller blokset til midten etter vel. Og det er bra. Men yes, uansett, det er god vær i Trondheim. Så jeg lurer virkelig på hva du bruker søndagen din til. Hva du egentlig har gjort i dag, kanskje? Det er blokka hans, ok. Yes. Vi kjører nå, Ok, det er rød, det er blå. Ok, nå kan ta dem. Kan ta blå, ta blå rød. Det vet du, nydelig. Herlig. Vi tok dem, nydelig. Du tok dem herlig, nydelig, og så er vi rød igjen. Jeg tror ikke han har noen armor da, det er veldig bra. Ok, nå må jeg bare skymme opp igjen, nå har jeg veldig litt liv. Jeg må spise mat. Rett og slett, hvis ikke så er jeg ganske ut å kjøre, egentlig. Ser du det at rød holder bare på rødskyttet midten nå. Tror jeg vi skal hjelpe å bare plage oss. så jeg tror vi egentlig kanskje rød noen vi må ta. Hvis ikke, ok, han går bare over. Ok, ja, det er bra. Hvis den i alle fall gjorde det. Det er i alle fall strålende hvis han gjort det. Oi, hva skjer her da? ok, nå kan jeg filme FM-en. Det er jo fint, skal vi kjøre da. Sånn, ok, vi er gul, da må gjøre seg opp, herlig. Nå vet du, nå blir det domination her, skulle du si. Nå kan vi dominere lag her. Du Ok, siden at jeg zoomer litt for mye her nå, nå må vi begynne å skjerpe oss her. Herregud, vi må skjerpe oss. Vi må begynne å liksom komme igjen da. Vet du, jeg har veldig lyst til å sette ut en sånn her, ass. En Sofia, men det jeg kunne gjort, jeg kan ta gold. Tre stykker på dem, ok, sånn, åja, ok. For det jeg kunne gjort da, i stedet for å bruke pickaxe, altså, nå har jeg lyst til å gjøre her litt artig, og ta kanskje TNT, og så jeg eksploderer opp inngangen i stedet for å gå inn med kjedelig veien og bruke. I stedet for en pickaxe, men da kan det ikke være så veldig mange lag igjen. Det kan jeg så absolutt ikke, vi trenger veldig mange lag også. Vi trenger at det ikke er så mange lag igjen, det er mer riktig å si. Så vi skal ha den her nå i hvert fall, vi skal ha daskepinn, den er veldig dårlig for det, jeg skjønner ikke hvorfor. Men liksom, den gjør ikke jobben sin, den, det er ikke en daskepinn når det ikke dasker folk langt vekk, for det skal daske dritlag meg, sånn som daskeballen. Altså, daskepinn, den er jo oppe, herregud, så lenge den funker. Men det er ikke så veldig ofte den funker lenger nå, det ser jeg. Den har, oi sånn, den har tatt ferie. Der ser du bare han 2-3 ganger, vet ikke hvor skal han her, ingen annen som går skuld. Ingen annen som går skuld. Der vet du, tok vi han nå, hva blokker vi, ok, vi trenger ikke å blokke over her da. Wow. Ikke du her. Ikke du. Jeg vil ikke du. Her ser jeg Ansox. Alexis play, stemme på fightet. Vi skal komme oss bort der, for det skal vi gjøre. Ok, nei, vi er jo litt snurre av folkene her da. Sant. Ok, men kan jeg bare komme seg ut der da? Nydelig, sånn. Jeg bare venter på en sekund de kommer hit her nå. Så bare hopper jeg her, og så bare smykker jeg meg rett ut. Det venter jeg på. Det vil jeg bare vente på, jeg. Hvis noen av dere som vet hva Tomorrowland, så er det her på sikkert kikket på en after scene, heter det vel. After et eller annet, noe sånt. Sånn er det her. Der er det sånn, kan bare daske deg ut. Ha det bra, kompis. Der vet du, sånn.
Kan jeg daste deg ut, kanskje? Nei, vi skal ikke ha noen sånn basketballfight, ass. Hva skjer da? Kan jeg bare smekke deg ut? Der ja, hoppet du. Hoppet du, det kanskje litt smartere, det bare hoppet du. Det funker mye bedre, funker mye bedre. Ok, men rød, de kommer sikkert til å bare yte på egentlig, chat. Det tror jeg, de kommer bare til å komme på. Kun for å være irriterende. Få ut og smekke deg ut nå, sånn, herlig. Bruker det litt lengre tid. Vi må, ok. Ok, det var gul. Det er bra. Det var gul. Sånn. Der. Ok, han står borte der også. Han er på lusketurske. Der vet du, smekker vi bare han ut. Sånn. Han har tatt ut. Herlig. Herlig. Det tror jeg kan gå ganske bra. Her, det har vært grønn. Alle der på grønn livet, faktisk. Ok. Ja, men det er noe bra. Det er noe bra. Da slipper vi å ha dem som konkurrenter. Sånn. Kan du bare... Der. Ok, og det var gul. Herlig. Vi har 16 nå. Jeg tror i hvert fall vi har råd til et eller annet noe søtt, skal du se. Vi får vel komme oss tilbake. Nå, rød, dessverre. Nå, rød, er dere litt dum. Det der var ikke smart, altså. Nå misset dere med Mr. Nordavind. Så nå burde dere virkelig springe, ass, for det der var ikke lurt. Nå har dere utløst alarmen, skulle jeg til å si. Det der var ikke lurt, ass. Det der tror jeg dere kommer til å angre på i lang tid nå, ass, dere. Nå kan vi ikke bare si ha det bra, rett og slett. Det der var noe dumt. Det der var virkelig dumt gjort, da. Det der, altså. Der, sånn. Kan jeg springe over hit, da, kanskje? Kan jeg springe over hit? Ikke skyte meg, vær snill, please. Takk. For jeg kommer hit, her var ikke så veldig mye... Oi, det var ikke så veldig masse... Ancient her, skal du se. Ok, men nå har de mistet litt for mye her nå. Nå kan de egentlig bare kysse seg en god natt. For nå, vi skal ha flintstil, vi skal ha... Flintstil. Sånn, det er det vi skal ha, og så skal vi komme oss bortover her nå. Vi skal komme oss bortover her til... vi trenger pickaxe da, selvfølgelig. Spread it like du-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 
De har ikke bue nå. De har ikke bue. Så da, oi sånn, shit. Det vi ikke lurt, det vi ikke lurt, det vi ikke lurt. Så går jeg opp og tar dem fra over her. Da går jeg opp eller over her, sånn, så tar jeg dem i stedet for. Siden de har ikke bue. Nå er det så, det er så mye sol på skjermen nå at jeg ser nesten ikke skjermen. Åh, herregud. Det er så halve skjermen, den dekt av, jeg ser liksom alt støv for at det er sola fra oppe der, lyset på skjermen. Og det går liksom ikke. Ok, men det er ikke noe, skal vi se, kan jeg hoppe over her, eller jeg ser jo ingen veldig stingelig, vet du. Der. Der er Ansorax, eller kan jeg, han som vi skal ta ut, han som messa med meg, det som ikke var veldig lurt. Nå som vi har bue, så tenker jeg egentlig kanskje lurt at vi bruker den så masse som mulig. Vi må i alle fall blokke inn dem her, må vi gjøre. Sånn her. Opp. Shit. Der. Kom hit da. Kom hit. Der. Sånn. Herlig. Sånn. Nå er den blokka inn. Det er bra. Herlig. Der. Nå er det tatt. Ha det bra, Rød. Og nå kan jeg spørre Rød. Var det lurt å messe med meg? Nei. Det var det ikke. Det var altså absolutt ikke. Så sånn, folkens, skjer når du messer med Nordavind. Når du har, hvor mange gull hadde jeg igjen, 16 kanskje, så tar du ikke, du skyter ikke meg da, ned da, vet du. Du gjør ikke det. Det gjør ikke du, vet du. Da har du drettet på draget.
Da har du dette på deg, ass. Vi skjønner da, får vi med litt gul her nå, sånn her. Så skal vi, vet du, jeg ser jo ingenting av det skjermen her heller, vet du. Jeg egentlig blind, egentlig, nå. Eller det jeg jo ikke, da, men jeg ser jo ingen mer ting. Men så at det blå som står for tur. Vi får bruk... Vi får bruk de ressursene vi har, skal du se. Der. Sånn her, sånn her. Kom igjen, kom igjen. Ser jo ingenting, vet du. Funker ut, jeg vet du. Nå funker det, nå funker det. Nå ser jeg ingen din, herregud. Nå er smørta, nå bare går jeg rett frem. Nå har jeg ingen anser på å grave heller. Graver jeg frem nå, eller? Hvor er man nå, da? Der, ok, der var glasset. Der kommer jeg ut. Nå skal vi komme der. Vet du, sånn, ok, der han, der han. Nydelig, nydelig. Ja da! Yes! Yes! Vi vant! Yes! Herlig! Nydelig! Herlig! Ok, det der. Skal jeg si, var en virkelig god match. Det må jeg virkelig si, ass. Det der var en virkelig god match. GG, sier jeg bare. Det der var en virkelig god match, ass. Det der var... Skikkelig spennende, jeg ser jo nesten, eller ingenting av skjermen, nesten, sola bare skinner på skjermen, og det ser bare støv på skjermen, egentlig, så det veldig vanskelig å se. Åh, herregud, det der var en veldig intensiv match, ass, det der var en virkelig bra match, også. Jeg har spilt ganske bra, ser alt støvet som på skjermen, og herregud, så mye støv på skjermen, åh, fytti katta. Se, vet du, se her, åh, oh, shit. Ja, ok, se her da, se her, åh, herregud, så gjør det her, kanskje. Yes, nei, men det var veldig artig å spille med Boros, den spilte ganske bra, det gjorde de altså, spilte ganske bra, men å stå og campe og skyte meg ned, nei, det går ikke, du kranger litt med Nora min. Så yes, jeg må si tusen hjertelig takk for dere som er på videoen her. Jeg synes det er veldig artig å spille Bed Wars. Jeg synes det er superartig. Så jeg må si tusen hjertelig takk igjen. Jeg er så takknemlig for dere som er på videoen mine. Tusen hjertelig takk, folkens. Det varmer hjertet mitt ekstremt også. Så takk for dere igjen en tommel opp. Det har vært superkult noen kunne gjort. Takk for å kommentere, og så får dere abonner. Og så snakkes vi i morgen med en splitter ny video. Mitt navn er Norvin. Ha det bra.